Da har vi kommet til det som kanskje er selve kjernen her. Vi skal gjennomføre et søk i Sinal. Jeg har nå lagd meg en plan, og jeg har funnet søkeord og alt jeg trenger. Så det jeg må gjøre nå er å åpne Sinal og ta opp nettsiden. Da går jeg tilbake til bibliotekets nettside. Og så går jeg igjen inn her på Finn faglitteratur. Og så ser dere her står det databaser etter fagområdet. Da går jeg inn der, og så får jeg fagområdene, og jeg klikker på helsefag. Her ligger de alfabetisk nedover. Som dere ser er det mange baser, men vi skal jo bruke Sinal. Det har vi fått beskjed om. Så da er det bare å klikke der, og så kommer jeg inn i databasen. Det som er interessant i første omgang, det er her oppe. Her kan jeg skrive søkeordene mine. Det første jeg gjør, det er å klikke av der hvor det står Suggest Subject Terms. Det betyr at når jeg begynner å skrive nå, så kommer basen med forslag til ord og skrive, riktig skrivemåte. Så hvis jeg begynner med... Den skrev jeg feil. Det er veldig fort gjort. Bedsore, så ser dere da kommer det opp her som et valg. Så klikker jeg på den, og så kaster basen meg rett inn i det som heter Sinal Headings. Sinal Headings, det er nesten si søstera til Mesh, som jeg snakket om i stad. Det er altså en ordliste som ligger i Sinal, med de foretrukne fagtermene som de bruker her for å beskrive innholdet i artiklen. Sinal Headings er litt mer sykepleievitenskapelig enn Mesh er. Så ser dere her står det at bedsore use pressure ulcer står det. Det betyr at Sinal synes at pressure ulcer er et bedre faguttrykk. Så da klikker jeg der i den boksen. Og så skjer det noe her. Får jeg et blått belte og mange flere muligheter opp. Jeg skal klikke av her hvor det står explode. Explode betyr å utvide, og det jeg gjør nå er at hvis det er andre begreper som knytter seg opp mot pressure ulcer, så vil jeg få med det i søket mitt. Den neste der hopper jeg bare over. Den scope note der kan være grei å kikke på, for den forklarer deg litt om innholdet i dette begrepet, hvis du er litt usikker på det. Alt det andre her borte, det skal vi ikke se på i denne omgangen. Det er for de som er mer avanserte søkere. Men det jeg kan gjøre, under her så står det bedsore. Search as keyword står det. Så jeg kan ta med det hvis jeg vil. Klikke der også. Da vil basen gjøre et årsøk for meg. Altså hvis jeg klikker her nå, så søker Sinal på enten pressure ulcer or bedsore. Og det vil jeg se her på under søkehistorikken. Foran pressure ulcer så ser dere det står MH. Det betyr at den termen er hentet fra Sinal Headings. Og så har jeg fått over 9000 resultater, men det skal jeg ikke bry meg så mye om i første omgang, for jeg skal jo ha med flere ord, og jeg skal ha med avgrensninger her. Så da går jeg tilbake, klikker på Suggest a Term igjen, og så skriver jeg inn Quality of life. Og så søker jeg på den. Og da kommer jeg igjen tilbake til Sinal Headings. Og her ligger Quality of life helt øverst der, som et valg. Så bruker jeg også her Explode for å få med eventuelt andre faguttrykk som er knyttet opp mot Quality of life. Og så søker jeg i databasen. Og det jeg nå skal gjøre, nå har jeg fått med de ordene jeg vil ha med i søket mitt. Så da går jeg tilbake her, og så klikker jeg foran på de to søkene, og så går jeg på Search with AND. Da kombinerer Sinal disse to søkene mine. Og da sitter jeg igjen med 213 treff. Det er ganske mye til en sånn liten oppgave som dere har. Så det jeg nå må gjøre, det er at jeg går hit bort og gjør avgrensninger. De ligger her på venstre side for meg. Blir høyre side for dere kanskje.
Så da klikker jeg på fulltekst. Jeg vil bare ha treff på artikler som gir meg direkte adgang til fulltekst. Så skulle jeg avgrense på utgivelsesår. Det gjør jeg her. Da trekker jeg den opp til 2006, som det sto i oppgaven min. Så skulle jeg gjøre enda en avgrensning. Det står ikke peer review her, men det står academic journals. Og det er også et academic journals, eller scholarly. Det brukes også ofte om vitenskapelige tidsskrifter. Så da er jeg nede i 83 treff, og det er kanskje, eller 81, og det er kanskje fremdeles litt mye for oss. Så da vil jeg gjøre enda en avgrensning her. Her står det Major Subject Headings. Så klikker jeg på den, så får jeg se at i denne trefflista mi, så er det 47 artikler som har hovedfokus på trykksår, eller pressure ulcer. Så er det 20 artikler som har hovedfokus på quality of life. Jeg tenker kanskje at det er et viktig moment, så jeg velger da å avgrense på de artiklene som har hovedfokus på livskvalitet. Det vil selvfølgelig være knyttet opp mot trykksår, sånn at vi har alle emnene våre intakt. Da sitter jeg igjen med 20 resultater, og det må jeg nesten ha. Når jeg skal velge ut, litt må man ha å velge mellom.